skal jeg da sitte her og skal jeg være redd for hva dere treene tenker og tror? Og dere skal sitte på hver deres plass og være redd for hva vi andre tenker og tror. Og så er jo sannheten det at hver enkelt er jo mer opptatt av hva andre tenker og tror om seg. Det bryr seg katter. Men da får vi ingen får oppleve noen andre. Jeg får bare å oppleve en sånn frykt skapning. Men det er jo veldig mye fryktproduksjon. Det blir jo veldig mye. Ja, det er latterlig, for man helt på med egentlig. Der blir du utdannet veldig mye folk til å instruere om meg. Det var fantastisk. Ja.